Da er det anslått. Det er 9. september i dag. Så slå av siste rest av anslått i går. Raket sammen i går kveld og presset nå. Melder regn i morgen, så det er egentlig bare å få det presset. Så har vi fått montert på kulekobling i stedet for landbruksdrag. Så det funker veldig bra. I stedet for den pendlingen vi hadde på landbruksdraget med at presset hadde muligheten til å hoppe opp og ned på i bolten, så er den nå helt fast, sånn at vi får ikke de slagene når vi slipper ut ballen og humper og sånn her. Så det fungerer veldig bra. Det var bare å skru ut den skruen i metten her. Der. Og så fikk vi denne delen fra maskindrift selvfølgelig, og den røde delen som er på traktoren da, fra Eiksenteret Sortland. Det anbefales, rett og slett. Det er mye lettere og mye behagelig å kjøre. Så synes jeg også faktisk det var lettere å rygge når den var fast. Så som dere kan se, ikke så veldig mye gress, eller veldig lite gress for å si det rett ut. Men det må presses uansett. Og heldigvis tørt og fint fôr, så får mye gress i ballene. Så er det nyslippte kniver på presset, 23 stykk, så har jeg god kapasitet. Kan garantert kjøre bra mye fortere enn det jeg gjør, men vil samtidig få mest mulig i hver ball, siden det er en del transport. Det lønner seg ikke å kjøre luft eller vann. Hadde det ikke vært lang transport, så hadde vi nok hatt silo. De her brune flekker som dere kan se rundt omkring, det er faktisk at marka er brunsvidd av sola. For etter første slåta så hadde vi 5 uker uten regn. Det er derfor avlingen er sånn som den er. Men ja, det er bra forslått, så jeg tror vi skal ha nok fôr. Og det gjelder vel egentlig de andre i regionen også. Pip sånn der, så betyr det at den er snart full.
neste konstant beeping betyr at han tar breakplassen. Heldigvis går alt automatisk, så... Slipper å gjøre oss veldig mye selv. Spesielt når det kort gress og sånn nå, så er det greit å rygge tilbake før man kjører videre etter å slåpe ut ballen for å plukke ut det, plukke opp det som eventuelt dett ifra rundballen når den overføres til pakkingen.